pleier å vike på denne greia. Oi. Se her, det er sånne fotvarmer. De lyser, vi må legge en varme. Det er bare is. Her har vi den. Hva kan dere forvente av intervjørdesignere? Konseptet er å egentlig ta inn fjellet. At konseptet er noe med skarpe, rette former på fjellet. Og lage litt rocka, geometrisk sittegruppe. Og lage integrerte funksjoner til oppbevaring og diverse lys. Lys blir veldig viktig. Ok, men hva kan vi forvente oss fra produktdesignere? Nei, vi tenkte å ta inn noen farger i kontrast med denne fjellet. Og rocker litt opp med å bruke kanskje litt neonfarger og få inn litt sånn stash fra diverse sponsorer. Lage et custom-made bord som vi kan flippe litt rundt og ha litt sånn spill og litt sånn artige ting og tang. Og så har vi en sofa som blir litt annerledes enn hva typisk campingvogn da. Og så kommer vi til selve fundamentet da, snekkerne. Hva har dere tenkt? Vi har jo en liten utfordring på rivebiten. Det er jo mye gasselementer og skit som jeg tror ikke virker som er ut. Over til æresgjesten, Atle. Du er fra Norsk Karavanklubb. Du skal hjelpe oss med å sikre sikkerheten. Denne campingvognen skal jo ut på veien, ikke minst. Så den må være trafikksikker, og det skal være folk inni der. Og derfor er det viktig at man har det så sikkert som det går an å få ut det. Som det er en vanlig vogn. Men det skal vi få. Vi har gitt igjen en base, en folie, som selvfølgelig ser litt jalla ut her, men det er et skisseoppsett. Hele fjellheimen på forsiden. Pimp-logoen skal vi selvfølgelig med. Den kommer bakpå her, under vinduet, med en tekst om gutta. På toppen her så er det Property of Kollektivet, powered by Coca-Cola. Den skal gå rundt baut, 360. Sponsoratene står i bunnen her, presentert med logoene.